Det, vi fikk jo julaften litt på forskudd. Nå er det jo sånn at vi er nødt til å begrense oss litt med årets feiring. I fjor hadde vi 160 mennesker. I år blir vi 50. Så det blir litt mindre, og så får jeg denne telefonen, og da hiver vi oss rundt. Vi fikk et lite tips om at vi kanskje skulle forberede dette litt. Det var forventning om at det skulle gå igjennom, og det viser seg jo hele kommunestyret var igjennom dette her, stort sett. Og nå har vi forberedt dette, kontaktet NAV. Der har de sluppet det de hadde i hendene, mer eller mindre. Folk har hatt ferie og droppet ferie og begynt å jobbe med dette, og finne ut hvem er det som kan trenge disse matkassene vi skal dele ut. Og det var en helt fantastisk respons, rett og slett. Det er kjempegøy. Vi snakker med politiet. De nå ser litt om de har noe som de mener kanskje kan trenge det å komme med noen tips. De vil kontakte disse selv, selvfølgelig. Vi har ikke noe med det å gjøre. Så enten, hvis vi får lov, så leverer vi ut til de som ønsker det. Og hvis ikke, så vil gjerne NAV selv levere ut, eller politiet levere ut, eller vi leverer ut. Ja. Og dette er vi i full gang med nå, og prøver å organisere det i løpet av neste uke, så det blir klart før jul. Ja. Så da blir det litt sånn, god jul, hele jul, ikke bare julaften. Ja, fantastisk. I dag har vi hatt kommunestyremøte, og i dag så har behandlet en sak som hjalp på sosialhjelpssatser og økt bidrag til jul. Og det var på initiativ av Rafael, som tok opp i forrige kommunestyre, og har nå snakket med gruppelederne. Og jeg er veldig glad som ordfører at i dag så ble et stort flertall i kommunestyret enig om å bevilge 100 000 kroner til alternativ jul, og 200 000 ekstra til NAV, så de kan dele ut til de som trenger det av oss som har sosialhjelp. Og så vil jeg med en gang tilføye at vi har alltid gitt litt grann. Dette er et ekstra bidrag, og dette gjøres i et veldig godt samarbeid med Askøy kommune sine ansatte, Alternativ Jul og frivilligheten og næringslivet. Så dette er veldig kjekt. Det var du som stod egentlig bak initiativet her. Ja, jeg ble inspirert av et vedtak som ble fattet i Bergen kommune i forrige måned, som gikk på dette her, en ekstra juleutbetaling til sosialt hjelpetakere. Så foreslo jeg til forrige kommunestyremøte, det ble tatt inn, men da fikk vi en orientering på at Askøy kommune faktisk har en sånn utbetaling. Så det var jeg ble veldig positiv og overrasket, og det var veldig kjekt å få høre dette, men jeg fanget også stemningen blant politikerne om at ja, man kanskje kunne gjøre noe ekstra likevel, sant? Selv om vi hadde denne ordningen. Og da begynte vi å snakke litt i telefonen i pausen og sånn, og så ble jeg utfordret av fungerende ordfører på det møtet, Roald Steinseide, om å ta saken opp med gruppelederne mot dette møtet i dag. Og det har gått veldig fint. Det har vært en åpent og fint og veldig grei debatt, og vi har kommet fort til en enighet om dette vedtaket her. Ja. I tillegg vil jeg gjerne nevne at vi har et godt sammen med Blå Kors. De er med oss i Alternativ Jul og styrer der. De også deler ut uavhengig av dette, og de har samme gode samarbeid med kommunen. Kommunen sine ansatte hjelper de å finne fram til de som trenger dette. Så Blå Kors vil dele ut til familier som har barn mellom 0 og 12 år. Masse matkasser der også, og vi tar oss av de som har barn over det, og andre som trenger. Så det er et veldig godt samarbeid mellom både kommune, Alternativ Jul, og politikerne, og ikke minst de ansatte i Askøy kommune. Måka, lykke til med Alternativ Jul. Tusen takk.